Bare lettelsen over at gutta endelig kommer fram. Jeg synes de har vært en skjult ressurs og en utfordring, fordi det mye å hente der. Så i første gang så det vel også en sånn økt fokus på hvor pappa? Hvordan kan vi få ham fram inn i bildet? I forhold til barnehage så prøver vi å inkludere begge foreldre. Og stort sett så lever jo de normalfamilier med en mor og en far. Vi har jo noen nye konstellasjoner også med to mødre og to fedre. Men jeg ser jo at det et større behov for å ha far mer på banen. Og at vi i barnehagesektoren også kan være med og bidra til at fars stemme og fars viktige rolle inn mot barnet kan synliggjøres og fremmes. Det jeg tenkte litt på, som kanskje ble en litt sånn det ble en sannhet om oss menn. Det dette med følelser. At vi menn, vi liker ikke å snakke, vi liker spesielt ikke å snakke om følelser. Også er det en sannhet. Slik det i samfunnet. Det jeg tenker at hva kan vi gjøre med dette? Kanskje vi født sånn, men jeg tror likevel at vi kan tenke litt annerledes da, på hvordan vi jobber med barn, og hva barna eksponeres for. Fra tidlig alder. Hva gutter eksponeres for, hva jenter eksponeres for. Kanskje det en grunn til at jeg som mann i voksen alder ikke så glad i å snakke om følelser. Det kommer fra et sted. Det har jeg lyst til å ta med meg tilbake til barnehagen. Marius Sjømeling fra BAR, hva slags tanker tar du med deg etter at vi nå har hatt fokus på papparollen på barn og russen? Jeg tenker at dette er en start. Dette kan vi ikke slutte å snakke om. Dette er for viktig til at vi kan tenke at nå har vi gjort det, så nå vi ferdig. Så nå tenker jeg at det er først og fremst tjenestene der ute i kommuner, i helse, i spesialist for den saks skyld. Så nå må liksom ta litt ballen videre, kna dette hos seg. Jeg synes det var et kjempegodt spørsmål som kom opp. Ja, vi har en pappagruppe. Hvorfor kommer ikke pappaen? Og da tenker jeg at det er en god start. At vi begynner å stille oss, vi vet at de med der, men de kommer jo ikke på tilbudene. Hva kan vi da gjøre for at den skal komme? Så jeg tenker at dette er jo starten, og så håper jeg at det blir enda mer fokus på både mamma og pappa, og gjerne den familiebiten til neste år også.